God morgen. Velkommen. 15. nyttårskonferansen for Skagen. Det har blitt en god tradisjon, og nå etter hvert en lang tradisjon. Og vi håper at det en tradisjon vi skal kunne fortsette med. For nøyaktig 52 uker siden så satt jeg der nede og måtte være anonym og passiv. Men vi liker jo ikke Skagen å være passiv, så her står jeg. Og i dag skal jeg være aktiv deltaker. Vi har et team som har arrangert med Paul i spissen, har fått en veldig spennende line-up. Det forventer jeg kanskje at jeg skal trykke selv her. Og programmet har dere fått utdelt på baksiden av navnekortet deres. Vi har to veldig spennende presentasjoner før lunsj. En som jeg litt usikker på, rett før lunsj. Og så har vi, fortsetter vi kvart på ett med litt utsikter. Litt om millennials. Noe om å tenke nytt på kapitalisme. Og så skal vi ha en oppsummering til slutt. Jeg gleder meg, det håper jeg dere også gjør. Og jeg har nå tenkt å gi ordet til Alexandra Morris, vår investeringsdirektør, som i løpet av natten har blitt ekstremt optimistisk på markedet. Så vær så god, Alexandra.